Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan man kan lage et veldig enkelt quizprogram der brukeren angir svar ved hjelp av å trykke på én av tre knapper. Vi starter med å lage et tomt HTML-dokument hvor vi gir det en enkel tittel. Vi kan kalle det en quiz. Og så må vi koble til en ekstern scriptfil. Da gir vi kilde script.js. Da er både script.js og index.html lagra i ei mappe. Vi kan holde oss litt grann til i HTML-dokumentet, fordi jeg vil lage meg en div først. Med ID SPM-div. Det betyr spørsmålsdiv. Og det er da i denne diven jeg kommer til å plassere spørsmåla. Så lager jeg meg en knapp. Input av type button med en value hvor det kan stå trykk for spørsmål. Da er det altså en knapp som man kan trykke på for å hente ut et spørsmål. Slik. Og da kan vi jo la det foreløpig være med det. Lagrer, og så går jeg inn i skriptfila som er tom. Så nå må jeg lage meg en funksjon. Da kan jeg jo koble den til en onClick-attributt. Da kan jeg kalle funksjonen Hent SPM. Det betyr da 'hent spørsmål' når man trykker på denne knappen. Ja, da lager jeg meg min funksjon som heter 'hent SPM' slik. Og inni her så skal jeg nå hente ut spørsmål. Og spørsmålet har jeg tenkt å så lagre i lister eller arrays. Så da lager jeg en global variabel, altså jeg plasserer den på utsiden av funksjonen her. Og den kaller SPM for spørsmål. Og det er da new array. Jeg trenger også en fasit. Og da skriver jeg det også i en array. På denne måten her sånn. Og så kan jeg legge inn noen spørsmål. Spørsmål. Null, det kan da være hvilken farge har Napoleons hvite hest? Da skriver jeg også alternativene her. A brun, B hvit, C sort. Så da skriver jeg både spørsmål og opplysninger om alternativene. Så skal vi se hvordan vi skal behandle dette etterpå. Men først nå så skal vi altså hente ut et spørsmål og skrive det i div-en. Og da bruker vi bare kommandoen document get element by id. Og da tar vi navnet på spørsmålsdiven, SPM. Og den sin indre HTML-kode, den skal nå være lik da spørsmål 0. Det som skjer nå, er at denne teksten her blir skrevet ut i denne div-en her. Vi trykker på knappen som heter 'Hent spørsmål'. På den måten er det sånn. Vi prøvekjører programmet, og så ser vi hvordan dette blir seende ut. Skal vi se om vi får henta opp den. Trykk for spørsmål. Jeg trykker på knappen. Og jeg får da et spørsmål ut her oppe i div-en. Ok, da er vi nå klare til å utvide programmet lite grann. Det vi trenger nå, det er jo å lage svarknapper. Og da bruker vi input type
button her sånn. Og vi kan gi inn en value. Så at vi skriver riktig. Sånn, value. Det er altså det som skal stå i knappen. Og da kan vi skrive A, eller vi kan skrive alternativ A, eller hva vi måtte ønske. Så tar vi da onclick. Og da må vi ha navnet på den funksjonen som skal kjøres. Når man trykker på alternativ A. Og den kan hete alternativ A. På den måten her så. Da har vi laget den knappen. Og jeg tar og kopierer, for her får vi jo tre knapper som er nesten identiske. Så da har vi alternativ B, alternativ C, og value B og value C. Slik. Ja, da er vi klare til å lage disse funksjonene her, og de blir jo ganske like. Men det vi skal gjøre nå er å sjekke da mot en fasit. Og i den forbindelse så trenger vi jo da en fasit, fordi fasiten med da det fasiten til tilsvarende spørsmål, så bruker jeg samme indekseringen sånn, den vil jo da være det riktige alternativet, og det ser vi er alternativ B som er hvitt. Så fasiten til spørsmål 0, det er B. Og da skal vi nå lage oss dette sjekksystemet da. Og da er jo det funksjoner. Og da lager jeg en funksjon da for hver knapp. Dette er ikke den eneste måten å gjøre det på, men det er en mulig løsning da. Og det vi skal gjøre nå er også sjekke om brukeren har trykt på riktig verdi. Og det vi må gjøre da er ta en if-test. Vi må sjekke da om, nå vet vi jo, siden vi er i denne funksjonen her, at brukeren har tastet alternativ A. Så det vi må sjekke om er A lik det som står i fasiten på dette spørsmålet. Og hvis det er det, da må vi skrive ut en melding. Da document get element by ID. Nå har vi ikke laget den diven enda, men jeg kommer til å lage en div nå som kalles for resultat div. Sin inner HTML. Og da vet jo vi nå at hvis man trykker på alternativ A, og det er det som står i fasiten, da skal man skrive riktig på den måten her sånn. Og hvis man, gjør skriften litt mindre her, så ser vi. Og hvis man ikke har riktig, ja, da skal vi skrive ut i den samme diven, nesten samme beskjed, men denne gangen feil. Denne funksjonen her vil være nesten identisk på de to andre alternativene. Så vi bare endrer til alternativ B og alternativ C, og sjekker da på C og B. Og prinsippet er helt likt. Det eneste vi må lage nå er denne diven resultat-div. Og den kan vi da plassere helt til slutt her. Jeg legger på en BR bare for å få et linjeskift. Og så lager jeg meg nå en div med en ID som heter resultat-div. Slik. Den måten her. Og så avslutter vi også denne diven. Skal vi se en liten skrivefeil her. Der. Og så er det viktig å huske på at når man kaller en funksjon, så må vi også ha disse
parentesene etter onklikk og navnet på funksjonen. Og hvis vi nå sjekker programmet, kan vi trykke på spørsmålet. Vi kan nå prøve å svare feil da. Napoleons hvite hest, er den brun? Nei, det er den ikke. Er den hvit? Ja, det er den. Er den sort? Nei, det er også feil. Og da har vi et ganske enkelt program her som gjør at vi kan sjekke om man har svart riktig alternativ. Det som er et litt sånn hovedpoeng her er at man legger inn spørsmål og fasit i en liste eller en array. Det gjør at det er veldig enkelt å utvide dette med flere spørsmål, for da er det kun denne spørsmålsnummeret, indeksen til disse listene vi trenger å endre, så kan vi ha så mange spørsmål vi vil. Så det å tenke litt nøye gjennom og hvordan man konstruerer slik program, det er viktig. Da håper jeg dette ga litt hjelp på veien til hvordan man kan begynne med å lage et enkelt quizprogram, og så kan man utvide og gjøre det mer avansert etter hvert.